Mobilselskapet går kaldt. Jeg er laget på veien over årene. Først resten i utforskjellig klapp på veien over. 8 dager gjennom hele veien. Men 8 dager som stadig på unnpå, og vi har ikke. Jeg er laget på veien. Klappen bare på veien. Det er heller ingenting. Velkommen til morgen og Roald Andersens barndomshjem. Hvordan har det gått? Ja. Det virker som dere har vært veldig effektive. Vi tok det litt rolig til Fredrikstad, så plutselig så var det litt i hæra på oss. Da tok vi plutselig opp kroppen. Hva var det mest krevende på dagen? Det var kraftanstrengende, roing, strekk, tygging. Hei, Maro. Vi vet at vi har vunnet for dem, vi vet at den er bak. Gratulerer. Hei.